Nå skal jeg fornye meg på mange måter. Det ene det er at jeg har den rollen jeg har nå. Og det andre er at nå skal jeg altså bruke denne her. Men jeg har papirer her også, for ellers føler jeg meg helt avkledd, eller som jeg svever i verdensrommet på en måte. Men vi får håpe det går. Ja, jeg fikk tema de regionale rammene, men så tenkte jeg, ja, hvem er nå jeg? Jeg tror jeg sier de statlige føringene. Og da, når man står i statlige rammer, da høres det ut som det er laget et sett med regler som stenger. Og derfor så omdøpte vi det til nasjonale muligheter. For det er nemlig ikke sikkert, ja, det er faktisk nesten konklusjonen, det at de statlige føringer som ligger på arealpolitikken som vi skal praktisere i Vestfold, de er til Tønsbergs fordel altså. Det er jeg helt overbevist om, i alle fall hvis man parer beina på en dur måte. Så skal jeg prøve, alle har en fortid, og så skal jeg prøve å glemme den, men jeg skal bare si litt forsiktig, etter meg kommer, eller litt lenger ned her, så kommer Peter Butenschøn. Jeg vil bare si det sånn at hvis jeg hadde vært politiker i Tønsberg, så ville jeg hørt nøye på hva han sier. Men jeg er ikke politiker i Tønsberg. Men da jeg var i Oslo, så viste det seg at han hadde veldig mange gode råd, og var av og til et nyttig korrektiv. Så var det ikke alltid vi hørte på han, men det viste seg ofte hadde vært lurt. Så det er nå den biten. Og så dreier jo dette seg også om en by, og da kom jeg på en historie for noen år siden da det var dugnad i den bakgården jeg bodde i Oslo. Nå bor jeg jo her da. Og da var det en som hadde flyttet inn, han var jo ikke derfra, og spurte, men går det an å la barna vokse opp her? Og da måtte jeg bare si at ja, noen av oss har jo greid oss. Og da jeg gikk hit i dag og så denne svære båten, da jeg ikke kom over broen her, så tenkte jeg for en syvåring, så er det mye mer spennende å se på den båten i en by, enn å se på grantrær, altså. Spennende å vokse opp i en by, og Tønsberg må få være i by. Og så bare for å ta en liten omvei som ny her, Tønsberg har muligheter altså. Det er nesten sånn at det kribler litt i foten. Og i muligheter så ligger det også at det er ting som det ligger muligheter i å endre. Og som beboer så likte jeg jo veldig godt å høre innledningen til Petter Berg. Og jeg tenker av og til når jeg går i Tønsberg like nedenfor der jeg bor, at der ser man eksempler på at det som er privatøkonomisk lønnsomt, er ikke alltid byøkonomisk lønnsomt. Jeg tenker da for eksempel på at hvis noe er brent ned et sted, så er det blitt en stor parkeringsplass, og det tjener grunneieren penger på. Men det er ikke veldig hyggelig i en by med disse store plassene. Her er det plass til at det kan skje litt. Men så litt noen rammebetingelser i Vestfold, før jeg begynner på disse foilene. Jeg så jo nå at det er en kraftig vekst i dette området. Det er bra. Vekst er veldig bra. Men hvis man ser på veksten i Vestfold over tid og ser på prognosene, så lyser det noen varsellamper. Gjennom et par årtier har det vært større vekst i Østfold enn i Vestfold. Det er vekst i Vestfold. Det har vært vekst i alle kommunene. Veldig moderat. Men hvem er det som flytter hit? Og hva skyldes veksten? Veksten skyldes nok at folk flytter av lyst, ikke av nød akkurat, ikke for å få jobb, men de håper nok kanskje at jobben kommer deisende etterpå. Det er altså fordi det er godt å bo her. Det er positivt. Så viser prognosene at, og utviklingen over tid at det i Vestfold er litt mindre vekst enn i landet som helhet. Det er litt overraskende. Så viser prognosene at veksten i barnebefolkningen, og ungebefolkningen og den yrkesaktive befolkningen er mindre enn i landet som helhet. Mens veksten i eldrebefolkningen, den er mye kraftigere enn i landet som helhet. Og så tenker jeg, ja, det er kanskje ikke så rart. Når jeg får besøk her, så sier disse på min alder, vi er over 60, nei, men her var det fint, her kunne vi tenkt oss å flytte ut. Men da må man jo spørre, er det bra bare å få 40-åringene som sier her er det god oppvekst for barna, og 65-åringene som sier her kan vi lande? Hva med 27-åringen? Den kreative 27-åringen. Hva skal til for å få han eller hun hit? Men det er jo hvordan man skal gjøre det, det blir mer et politisk spørsmål, men jeg synes det kan være greit å ha nevnt det. Og et lite eksempel også, tenkte jeg bare, på også et potensial. Vi utlyste nå nettopp en stilling som kommunikasjonsrådgiver i fylkesmannsembetet. Det var 56 søkere, alle er kvalifisert.
Men og alderen rundt 50-60. Men i det ligger det selvfølgelig også et potensiale. For det viser at hvis man etablerer arbeidsplasser i Vestfold, så skal man i alle fall ikke være redd for ikke få kvalifiserte søkere. Så det sier noe om fylket, så kan man jo som politiker møte det på to måter. Det var en ordfører, han er ikke det mer nå, så det er helt ufarlig å si det, utenfor Oslo for en god del år siden, som sa det at nei, 30-40 eller 20-30-åringene, de får noen bosette seg inn i Oslo, de hvor det er rimeligere, og så får de komme tilbake hit når de får råd. Det var hans perspektiv. Jeg tror ikke det er så veldig lurt. Mens en annen ordfører utenfor Bergen sa at vi må ikke havne, det var en veldig stor kommune, må ikke havne i skyggen. Vi må ikke bare bli et sted folk sover. Derfor må vi etablere kulturtilbud som er så spennende at folk får lyst til å komme hit, og når de kommer hit og ser de, så sier de, og her var det jammen fint. Jeg har også fått lyst til å komme hit. Så det er den andre måten å møte det på. Men så, for å nærme meg noen rammer. 80-90% av befolkningen i Vestfold bor mellom E18 og kysten. Der bygges infrastrukturen. Der er den beste jorden. Mye bra jord innenfor også, men veldig mye der, dyrket mark. Der er det press på friarealene. Oppi alt dette står da fylkesmannen, staten, og mener noe om alt sammen. Og det er da man kan skjønne, det var en som sa en gang, at i Norge har vi greid å regulere oss frem til arealmangel i et tomt land. Det tror jeg er feil, men akkurat i Vestfold så er dette en utfordring. I Norge er det 3% av arealet som er dyrkbart, i Vestfold er det 30%. Og da er vi nødt til å pare beina. Da må vi greie å samarbeide. Så det som en liten ramme bak oss, og bare litt grann om vår rolle, for vi føler oss av og til litt misforstått. Det er jo slik at, for å sette det på spissen, Norge er en enhetsstat, ikke sånn som Tyskland, som er en forbundsstat. Det betyr at Stortinget har delegert, men de har delegert veldig mye til kommunene, så blander nok Stortinget seg mye opp i det da. Men i alle fall, man har delegert, og så har Stortinget gitt noe av sin myndighet ut, men kan trekke den tilbake. I andre land er det omvendt. I USA så er det jo, har man gitt til de føderale myndigheter, man kan trekke det tilbake. Og sånn er det i Tyskland nå. Og så skal altså vi i vårt embete passe på at lover og forskrifter gjelder overalt, også her. Og er det en konflikt mellom et statlig vedtak og et kommunalt vedtak, så går jo det statlig foran, men det er jo fint å unngå de konfliktene, for den sunne fornuft kommer ofte lokalt fra og nedenifra. Så var jeg som sagt inne på at jeg tror at en del av de statlige føringene er en fordel for Tønsberg. Men først litt tilbake til det jeg sa. Det blir 30 til 50.000 flere vestfoldinger. Tønsberg vil øke til 50.000 uten noen kommunesammenslåing. Det tror ikke er noe problem. Tvert imot. Reisetiden med tog i Oslo vil bli 60 minutter. Og det er på en måte en sånn magisk grense for pendling. Da må man spørre seg, er det pendlerne dere vil ha? Eller skal folk bo og jobbe her? Eller skulle til og med noen kanskje pendle den andre veien? Det går an, men sånn, mentalt er det veldig fjernt. Men det er en del som gjør det til DSB, det er det. Men pendlingsviljen vil nok øke, for det å reise med tog, det er behagelig. Der kan du jobbe. Det er to dokumenter, en avis, og så er du fremme. Så ser vi at folk i øke, og det er en sånn trend, vil velge å bo og leve urbant, men ikke hvor som helst. Og da får jeg ta bildet bare av det å lufte hunden på Slottsfjellet, for det gjør jeg, har hunden på delt omsorg. Når jeg har den, så går jeg opp der. Og om kvelden da, så ser du altså utover et fantastisk kulturlandskap mot solnedgangen. Helt utrolig altså. Det er verneverdig det. Og det blir jo tatt vare på. Et av Norges flotteste. Snur deg, så har du den pulserende byen under. Ja, jeg vil si i februaren var den ikke veldig pulserende, men i alle fall ikke oppe ved Farmannstorvet. Men det kan bli. Men i alle fall der er byen med alle tilbudene, og så ser du litt over, og så ser du ut til havet.
kjempekvalitet for en by. Fantastisk, altså. Og det er klart det vil kunne brukes som en magnet også hvis man ønsker det. Så er det de statlige føringene. De går blant annet ut på at man skal bidra til utvikling av konsentrerte, mangfoldige og attraktive byområder fremfor utflytende, bilbaserte utbyggingsmønstre. Og en kan jo litt fortegnet snakke om den amerikanske og den europeiske byen. Den amerikanske som består av småhus helt inn i bykjernen uten noen egentlig bykjerne, og det som er på en måte downtown, er et område med arbeidsplasser som er farlig og tomt etter stengetid. Og særlig noen byer i Midtvesten og på Vestkysten i USA, du skjønner jo aldri når du kommer inn og ut av dem på en måte. Så er den europeiske byen tett lav, med en konsentrert bykjerne og med en befolkning som bor i bykjernen, og en blanding av, av bolig- og arbeidsplasser. Nå fortegner jeg litt, men det er en bykjerne hvor det er liv og folk hele tiden, og den er trygg. Og den er miljøvennlig. Det er nesten farlig å si det. Nå kan man begynne å si det i Norge, men sentraliseringen kan være nok så miljøvennlig. Altså. Så er det, skal vi arbeide for utvikling av klimavennlige, klimatilpassede byområder. Der skjer det veldig mye spennende for tiden, men konsentrert utbygging bidrar til det. Tiltak for redusert belastning fra støy og forurensning i lokalmiljøene er en del av de ting vi skal holde oppsyn med. Utvikling av gode oppvekstmiljøer, universell utforming. Og gode oppvekstmiljøer, det betyr at man også må si opps, opps hvis lekeområdene bygges ned. Så har vi grønnstrukturen nær byområdene. Der er jo igjen Tønsberg heldig som har skog- og turområdene helt inn i byen. Og så er det vern av dyrket mark og kulturlandskapet. Det er krevende, men jammen viktig i Vestfold. Vestfold har kanskje det flotteste kulturlandskapet i Norge ved siden av jern. Så er det den beste jorden i Norge ved siden av jern, og så ligger den mest sentralt i Norge mot de tunge, befolkningstunge områdene. Og vi har fått et brev fra Landbruksdepartementet om at vi skal bidra mer aktivt til å sørge for en halvering av omgjøring av dyrket mark. Derfor er vi litt vanskelig å ha med å gjøre der. Det er rett og slett en ordre vi har. Og hvis vi ikke oppfyller den, så bedriver vi egentlig tjenesteforsømmelse. Sånn er det. Og så en viktig satsing også, der er jo ikke Vestfoldbyene med, men jeg så jo Tønsberg snuse på den, og det er å være med i fremtidens byer, de miljøvennlige byene. Det ligger en, da får man også en del statlig drahjelp. Men der har det jo vært statlige føringer som går på størrelse på byene, og i Vestfold har man bestemt seg for at man skal opptre som 40 pluss 40 pluss 40 pluss 25 000. I sum så er jo dette en stor by. Det er litt synd man ikke kunne vært med alle sammen. Men det er da altså fem aktive byområder i Vestfold. Vi er bevisste på fra vår tid det som også er statlig politikk, at man ikke skal la dette gro sammen i et sammenhengende stort byområde, men bygge ut og bygge opp under bykjernen. Også viktig, og hvis man lar dette flyte ut i utflytende småhusområder, så mellom byene, og, sånn at de på en måte gror sammen, så svekker man også bykjernen, og det blir umulig å håndtere arealknappheten. Derfor er også dette viktig. Så har vi Vestfoldbanen er kommet godt i gang. En kollektivknutepunktstrategi er viktig. Altså man kan bygge byutvikling, og man kan drive stedsutvikling som bygger opp under kollektivbruk. Men da må det være kort vei til der bussen og toget går. Er det det, så øker jo kollektivbruken. Og igjen er jo det et argument for fortetting. Så er jo heldigvis, og det vil jeg si er mye bedre, eller mer velutviklet her, selv om byene er litt sånn sjalu på hverandre, så er det en samarbeidskultur i dette fylket som jeg nesten kunne savne der jeg kom fra. Gjennom tolvkommunesamarbeidet, Plattform Vestfold, og nå denne regionale planen for bærekraftig arealpolitikk. Men det er jo enklere i Vestfold, ja. Det sveiper gjennom dette fylket på en time. Så det er jo sånn at hvis vi sier hvis det er et eller annet skudder, så kan vi si, nei, men tar vi bilen og så kjører vi opp og så snakker vi med den. Mens i Nordland så må man jo overnatte.
Så sånn. Men det er jo et fortrinn som vi bør utvikle her. Men i alle fall vi er opptatt av, og det er her jeg tror at de statlige føringene og de visjonene dere har for Tønsberg, de er egentlig som hånd i hanske. For ved at byene satser på konsentrasjon og fortetting, så gjør dere arbeidet med å gjennomføre de statlige føringene i arealpolitikken mulig i Vestfold. Og derfor så kan man snu på det og si at de statlige føringene i arealpolitikken er egentlig en drahjelp for Tønsberg i Tønsbergs ønske om å bli et virkelig regionalt senter. Og jeg våger å si at det er en fordel for kommunene rundt at Tønsberg har et variert og godt tilbud som en by skal ha innen alt fra kultur til service til handel. Det gjør det attraktivt å bo på Nøtterøy, og det gjør det attraktivt å bo i Andebu også. Det at man har disse tilbudene i nærhet, hvis man ikke hadde de tilbudene i nærheten, så ville kanskje noen si, ja, men da ville jeg heller bo i Oslo-området. Slik at jeg tror hele Vestfold er tjent med det. Men fortettingen må skje med vett. Jeg, kanskje fordi jeg er ny her enda, så går jeg rundt og så ser jeg på trehusbebyggelsen i Tønsberg, så sier jeg, du verden, så fin den er. Hørte jeg ikke et ord om før jeg kom hit. Og så ser jeg, men her er det til og med trehus fra 1700-tallet her. Det er jo ikke på de sørlandsbyene, for de brant de. Så der er det 1800-tallsbebyggelse, men her er den mye eldre. Dessverre så har det jo brent litt her også, men fantastisk fin. Og det er min erfaring fra Oslo. Det er fullt mulig å fortette uten å ødelegge eksisterende bebyggelse i særlig grad. Og da skal jeg ta et eksempel, så skal jeg prøve å liksom ikke dra inn fortiden min for mye. I Oslo så var det en jammer og en gru i alle de 10 år om arealmangelen, og at man måtte legge under seg nabokommuner og alt mulig, for det var altså ikke plass. Det er man ferdig med å diskutere. Ja, ikke kommunegrenser, det er mange grunner til å diskutere, men arealmangel er det ikke i Oslo lenger, har de funnet ut. I alle fall ikke på en god stund. Ved å kartlegge mulighetene for fortetting av tidligere lager, infrastruktur og industriområder, som nå ikke har, som man kan bruke på andre måter, så var det i Oslo for 10 år siden ble plass til å bygge 75 000 nye boliger. Nå er det målet revidert, nå er det blitt 95 000 nye boliger. Og når landets tettest bebygde kommune kan få plass til det uten å bygge ned regulerte grøntområder, og uten å røre marka som er like heldig der som strandsonene her, så skal ingen komme og si til meg at det ikke er plass til fortetting i Vestfoldbyene. Altså. Det er det. Og der ser jeg også at det er spennende planer her. Og det som skjer her, som jo har skjedd her, er jo et eksempel på det. Så får en jo passe på å ikke gjøre det for pinglete på en måte. Det må ikke bli for pyntelig. Og de som flytter inn i en by får finne seg at det er litt støy da. Hvis man vil høre gjøken, er det fint på Andebu. Og hvis man vil ha et pulserende uteliv, så er det ikke så fint på Andebu, men da er det fint i Tønsberg. Så tror jeg nok også at, og der bygger jeg også litt på erfaring fra Oslo, og det merker jeg nok litt i Tønsberg, at det er litt sånn sjalusi kanskje. Må ikke tro det er noe. I alle fall ikke regionhovedstaden, nei. Og i det hele tatt må skje hos oss og alt det der også. Jeg tror det er litt mer sånn psykologi. Det er viktig å ha et godt samarbeid, et godt forhold til nabokommunene. Og det er viktig å vise at man ikke er i konflikt med dem. Av og til så kan man jo også se det slik at det er flott for Tønsberg at det er fine kulturtilbud på kulturhuset der. Og så drar man ut dit, og så har man glede av det selv om man bor i Tønsberg, og omvendt. Dette er en del av en sammenhengende helhet. Og så får man unne hverandre suksess. Men det er viktig at Tønsberg har sympati i området rundt, tror jeg, fordi at området rundt må akseptere den utviklingen som er viktig for hele regionen.
Og hvis jeg skal forsøke meg litt forsiktig på noe som nå går litt utenfor kanskje det som fylkesmannen, men nesten over i politikken. Så når jeg så det kartet ditt, Petter, så jeg en konsentrert by. Men som ny er så synes jeg at Tønsberg sentrum faller litt fra hverandre i biter. Det har noe med, selvfølgelig er det den der håpløse sløyfen på jernbanen, og så er det veisystemet som det ikke er ryddet opp igjen da, og så er det disse brandtomtene med parkeringsplassene, og så er det en del industriområder, litt sånn. Det faller litt i hver sin del. Å få hittet dette mer sammen i en helhet som ville understøtte sentrum, og hvor det helt sikkert er plass til mange boliger og må flere mennesker der. Jeg har sagt det før at mister du en 20-kroning på gaten oppe ved Farmannstorvet etter klokken 8 om vinteren, så hører du det 20 meter unna. Det er veldig stille. Altså, det er noe med, det er et potensiale for fortetting og flere mennesker, og det vil byen være tjent med, og det er veldig miljøvennlig utbygging. Og det å få kanskje knyttet Kilenområdet sterkere inn til bysentrum, så det ikke brekker i to, som det er litt tendenser til nå. Men de mulighetene er sikre på at de ligger der, altså. Så det er... Ja, nå gikk jeg nesten over i politikken, og det har jeg ikke noe med, så da kan dere også bare si at men her behøver vi jo ikke høre på fylkesmannen i det hele tatt, for det er ikke der. Det han steller med, det er de statlige føringene, men der føler jeg at vi er en samarbeidspartner med byene i Vestfold, og ikke minst med Tønsberg, og vi vil gjerne være, ha en utstrakt hånd og drive et samarbeid med dere. Så takk for meg.